Endelig oppe fra de harde bakkene opp Vardåsen. Nå er jeg oppe av toppen. Jeg peker bortover til i hvert fall litt høyere enn her. Men jeg går heller ned til et flott vann her nede. Nå gidder jeg ikke gå mer bakker. Der er flott nede. Det kaller jeg et skikkelig lite skogstjern. Som ligger idyllisk inne i skaven her. Det er jo bare nydelig å gå ved siden av. Her er det flott. Da har jeg gått forbi det lille kjennet her inne i skogen, og et nytt et åpenbarer seg. Som da heter Langekjenn. Enda større og faktisk litt finere enn den andre. Så da får vi finne en benk på andre siden av det vannet der. Som er all right å sitte. Her har beveren vært ute og felt ganske mange bjørketrær. Som ligger ute i vannet. Det er litt av en arbeider han altså. Ja, der har vi den krakken som jeg alltid pleier å sitte på. Får en liten rast med litt vann. Kanskje litt næring også. Da er jeg videre her på Vardåsen, innover mot et sted som heter Damkjønn. Et veldig flott vann. Nå har jeg gått opp de harde bakkene, og det er ikke bare vann. Det skulle jo smakt med noe øl her, altså. Det hadde vært godt, det. Ai, ai, ai. Men i all verden, hva er dette for noe? En øl? Klausdaler? Lemon? Alkoholfri? Ja, ja. Går det jo. Da er jeg med Damkjønn. Og det er en del som har kjørt opp her som faktisk kan gjøre fra Akkerhaugen. Men jeg har altså gått bakkene opp her. Ja, det er veldig flott her oppe av Damkjønn. God del folk som er ute og bader. Hører en del unge skrok. Jeg skrik borti her. Så det er tydeligvis at det er mange som er her i dag. Ja, da sitter jeg her altså med idylliske Damkjønn. Stort vann egentlig. Og jeg har åpnet en Klausdaler. Lemon. Alkoholfri øl. Det går i varmen det. Det skal bli godt. Da er jeg på vei nedover mot Akkerhaugen igjen. Da går jeg forbi denne herre steinblokk. Eller hva du kan kalle det som ligger her langs stien. Egentlig ganske mektig og flott sted å gå forbi. Litt dramatisk, men høyt opp